Jeg valgte å gå videre på master fordi jeg får muligheten til å spesialisere meg inn forbi et fagfelt. Jeg utviklet en applikasjon for personer med multippel sklerose. Jeg kan registrere ulike symptomer og på en måte få det presentert visuelt. Det som er spennende på masterprogrammet, det er det at du får friheten til å velge akkurat det du har lyst til å fordype deg i. Og de andre på ditt studie velger jo aldri det samme som deg. Jeg jobber med et produkt som heter NewsCenter i samarbeid med Wolftech. NewsCenter skal hjelpe journalister å skrive saker fortere og bedre med færre feil ved hjelp av semantisk linkede data. Vi tok inn Sindre, for han hadde et fokus på et interessant område for oss da. Så spisset vi det prosjektet til å bli veldig bra for begge parter. Vi møter med veiledere minst en gang i måneden, gjerne oftere. Mye større frihet til å velge selv hva du har lyst til å forske på, og hva du har lyst til å arbeide med i hverdagen. Du står mye sterkere med en mastergrad når du skal søke din drømmejobb, i stedet for hvis du bare har en bachelor.